Hallo, hallo, dette her er Sippy, og velkommen tilbake til veien til stormester i sjakk. Spillmotoren som heter Sergio Valderrama. Han har litt bedre rating enn meg, men jeg har ganske lav rating for tiden, så det trenger ikke bety så veldig mye. Jeg tror jeg rett og slett begynner med en ganske vanlig åpning her. Tar opp løperen nå etterpå, hvis ikke han gjør noe veldig merkelig, det gjør han ikke. Sånn. Og så får vi se hva han gjør med det. Tar ut den, ja. Da tar jeg bare opp bonden her. Så får vi se hva han finner på nå. Kanskje han tar ut hesten. Det er jo ganske naturlig. Der kommer den, ja. Da tar jeg bare opp bonden her. Da tar jeg rett og slett gjør sånn at hesten hans ikke kan komme videre nedover. Da kunne det blitt litt skummelt hvis han gjorde det. Nå har han begynt å tenke litt. Der kommer han, ja. Han tar og... ja, sånn, ja. Da tar han rett og slett og angriper hesten som er en gang. Greit å ha den bindingen der. Så kanskje dronningen hans beveger seg så mye. Så tar vi og får opp hesten min også. Lurer for om jeg skal få hesten helt opp her, da kan jeg angripe den hesten hans. For den står i binding med dronningen, så det kan være en god idé. Der prøver han å få vekk løperen min. Men jeg tror rett og slett bare jeg tar og lusker tilbake den her. Jeg tror ikke han tar ned den andre boden sin for å angripe løperen min igjen, det gjorde han ikke. Da hadde han åpnet for mye på kongens side. Lurer rett og slett på om jeg bare skal ta hesten inn her med en gang. Dette her kan bli vanskelig for han. Hvis jeg tar hesten hans nå, så må han ta igjen med bonden sin. Han kan ikke ta igjen med dronning side, for da mister han henne hele dronning. Det går ikke. Og da blir han ganske åpen på kongens side. Kongefløya. Så spørs hva han har tenkt å gjøre for å forhindre at det skjer. Han tenker litt, der kom løperen ned der, ja. Skal vi se. Spørs om jeg bare tar denne hesten med en gang likevel. Sånn. Nå må han ta tilbake med bonden sin, ja. Og da er hele kongens has brutt opp, kan du si. Det er et stort hål her, så det er mulig å komme seg inn. Med dronningen for eksempel, denne hesten, jeg vet ikke om han kommer seg så langt opp. Jo, ikke opp der i hvert fall. Dronningen derimot, han kan komme seg greit opp mot kongen. Nå angriper jeg bonden hans. Flytter han kongen inn der, ja. Ja vel. Det var jo litt merkelig, da bare gjør vi sånn. Da må kongen tilbake igjen. Der, tenker jeg. Da kan jeg ta hesten opp. Sånn. Nå tror jeg faktisk det eneste han kan gjøre er å ta meg med dronningen sin. Da blir dette her så veldig dårlig ut for han. Når jeg står med en dronning over. Der tok han den, ja. Tror ikke jeg har så veldig mye å si, jeg bare tar tilbake igjen. Kommer han ned med hestene sine. Prøver seg på noe lurt her, men nå går det ikke lenger. Nå må han gjøre noe oppe, eller så får jeg sjakkmat. Jeg kan velge å ta tårnet mitt med hestene sine, men da har jeg faktisk sjakkmat her oppe. Tar han tårnet der, da hjelper jeg ikke så mye. Tar jeg den først, så må han helt inn i kroken, og da er det sjakkmat. Der er det sjakkmat. Sergio Valderrama, beklager, men du har tapt kamp mot meg. Og så vil jeg rematch også. Jaja, vi får ha en dobbelt episode i sjakk denne gangen. Dobbelt episode i sjakk, det er ikke hver dag du får da. Nå har jeg svart, så det kan bli litt verre. Men det kan jo gå bra dette også. Tror jeg skal prøve en litt annen åpning, en åpning som jeg ikke er helt vant med.
se hvordan det går. Da får jeg løperen ut på kanten, sånn som dette her. Skal gjøre det samme med på andre siden. Og så skal jeg... Der kommer den, ja. Sånn, ja. Så får vi opp den løperen der også. Og så skal jeg prøve å få hestene inn i midten av brettet, på baksiden av bøndene. Skal vi svære ganske vanskelig å bryte ned dette forsvaret her, så da får vi håpe at det stemmer. Og så nå tar jeg hestene inn bak bøndene her, sånn som dette her. Får vi se hva han gjør med det. Han kan ta ned, men... Så jeg heter at det skal være så veldig bra. Der kommer den, ja. Kan flytte opp her. Tror jeg tar hesten hans først, faktisk. Da får han en dårlig bondeøy. Tar jeg den. Da må han ta tilbake en sånn. Da kan jeg flytte hesten min opp her. Da har jeg to gode plasser her, så jeg kan flytte hesten opp. Denne bonden min, den er veldig bra. Her har han en binding på dronningen min. Det er ikke bra. Så tror jeg får jaga vekk denne med en eneste gang. Tror jeg jager han videre. Sånn setter jeg her, ja. Kanskje litt dumt gjort, men det er greit å få han vekk. Nå er det gjerne dumt å rokere ut på kongesiden, for den er ganske åpen. Ta hesten opp her for å få vekk denne løperen hans. Han har en løper som går på svarte feltet, og jeg har veldig mange bønder på svarte feltet, så da er det en god idé å få vekk den løperen der. Men da spørs om han er enig i at den skal vekk. Der kom tårene bort der, ja. Må nok ned igjen med hesten. Det var litt kjedelig. Men, ja, ja. Ta den hesten bort der. Hvor i alle dager er det han har tenkt å ta den hesten der? Jeg kunne tatt den boden av noe hvis jeg ville, men jeg tror jeg jager den hesten av litt. Han skal bort der, han, ja. Hva er det jeg tenkte? Nei, det tenkte jeg ikke, men får vi se. Han skal kanskje, han skal ikke ta, så tar hesten min, så kan det bli et problem. Jeg tror jeg tar den andre hesten min opp her. Skal vi se, hvis han tar hesten min, da tar jeg hesten hans. Det er planen. Ja, ja, han tenker i hvert fall litt. Det er i hvert fall bra at han tenker litt. Tenker veldig lenge. Sånn, hesten er der, ja. Ja, ja. Da ble kongen bort på kongefløyen likevel. Men den hesten må nok tilbake igjen nå. Eller så bare tar jeg den. Han må tilbake her, kanskje. Jeg kan faktisk ta denne løperen her også. Kanskje har han fått seg et problem her nå. Jeg tenker veldig mye nå også. Det er jo positivt for meg. Der tok han den. Tar jeg tilbake her. Får vi se om han tar med tårnet, da tar jeg hesten hans. Han bør vel egentlig bare flytte hesten vekk nå.
Er ikke det beste? Nå har jeg begynt å tenke en del, det er bra for meg. Nei, det er kanskje ikke bra. Jo, jeg tror det er bra. Det betyr at han ikke er helt sikker på hva han skal gjøre. Og tenker han veldig lenge mer for. Kanskje bare så vanskelig for denne hesten bak. Der tok han faktisk bonden min. Ja, ja. Takk for den hesten. Der kom dronning opp der, ja. Det er jo for meg kan ta den der nå. Ok, prøv på det. Eller nei, det går ikke. Han har en dronning der som også passer på den her, så det var ikke så veldig lurt gjort. Men jeg lurer på om jeg må ta denne løperen hans allikevel, faktisk. Eller så tar han tårnet mitt. Kan flytte vekk tårnet også, men jeg ser ikke helt hvorfor det skal være noe bra. Ok, vi tar den. Så lurer jeg på om jeg må rett og slett ta dronningen opp her, prøve å bytte av dronningene. Kongen min er veldig utsatt, kongen hans står veldig trygt basert, så det kan være en god idé å få begge dronningene vekk. Da har jeg litt bedre sikkerhet på kongen min, så jeg tror rett og slett jeg tar dronningen hans, sånn. Og så får vi vekk, kanskje vekk et tårn også. Han har litt dårligere plassert bønder enn meg, så det kan være at det er en fordel for min del. Jeg tror jeg tar rett og slett bare begynner å sanke inn bønder, Johan. Sånn sett det her. Ta med den også. Så går vi her bort og tar den også, tror jeg. Da tar han vel boden min her, så tar jeg hans inn. Og da kan vi flytte den opp der. Hvis han prøver å ta den, det gjør han ja, sånn. Nå spørs det hvordan vi skal klare å vinne dette her da. Ikke så enkelt. Kom den i øya. Ok. Dette her kan bli et problem. Der gjorde han i hvert fall en tabbe. Da kan vi plukke opp denne bonden hans. Han tar seg en min bonde, men det får han bare gjøre. Sånn, da var den tatt. Da tar han sikkert bonden min. Hvis han er smart. Han har kun 8 sekunder igjen faktisk på klokka, så dette her må han gjøre ganske kjapt. Skal vi se. Jeg tror jeg flytter tårnet bort her, jeg. Ja da. Nå kan ikke han flytte så veldig mye vekk, der tar han å angripe kongen min, men det er ikke så farlig. Og nå har han 6 sekunder igjen på klokka, så dette her går mot seier for meg. Han bare prøver å angripe kongen min, det er ikke så mye hjelp i. Der var tiden ute. Jeg vant den andre kampen også mot Sergio Valderrama. Det var bra. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Tror kanskje at jeg hadde fått en av disse bøndene opp, fått de til å bli en dronning hvis kampen hadde fortsatt. Uansett, greit nok, jeg vant på 10. Det er jo en måte å vinne det også, så jeg er fornøyd. Tusen takk for at du har sett på denne videoen her.
Du bare liker videoen, så kommer det flere sjakkvideoer her. Jeg skal jo bli stormester i sjakk, er planen. Det kan ta litt lang tid, men sånn er det. Ha det bra!